advarsel. Denne videoen inneholder masse skriking, masse høye lyder og alt for mye high-pitch-toner fra meg og broren min. Så hvis du har på deg headphones eller headset, så demp lyden før du begynner å se på den, så ingenting sprenger. Det var alt jeg skulle si, så får du kose deg videre med Minecraft. Han kommer! Han kommer! Ivrakke! Han kommer! Joakim kommer etter meg! Han kommer etter meg! Joakim! Jeg blir drept! Åh, Gud av meg. Joakim spiller Minecraft som ingen andre har gjort før. Yay! Da setter vi i gang. Åh, oh, Jesus, jeg ser han. Han står like ved meg. Hey, Mr. Zombie. Kom, Jaki, kom, kom. Oh my god, holy shit! Ah! Han er udødelig! Ah! Ah! Kom, Joakim, kom, kom! Jeg prøver! Det er det kuleste jeg har gjort, ass! Hvorfor er dette meg? Det er creepy, ass! Please go away! Jeg dropper! Han kommer fortsatt etter deg! Hva faen, han hopper noe jævlig! Gå vekk! Gå vekk! Jeg mener deg! Gi den, hjem meg! Løn! Hva er det, hva? Kødder du? Nei! Ok, TP accept! Oi, nei, han løper etter meg! Ja, men drit i det, TP accept! Jeg kan ikke, han løper etter meg! Jo, du må der! Hvem er tingene mine? Gå opp litt! Han står og venter på meg! Creepy asshole! Men TP accept da! Jeg prøver! Før meg til stedet! Var det ikke jeg vet? Her! Her, ja! Åh, takk. Jesus Christ! That guy. Hva faen er creepy, ass? Hvor er det du er, herregud. Åh, han er etter deg! Jesus! Hvordan skal vi ta han her? Du, hvis du blir nærheten en gang, så dæver du. Oh, Jesus. Han stoppa. Han gjorde ikke det! Han stoppa ikke! Jeg har gjort det på busket. Edge! Har du gjort det? Faen, det er creepy! Nei, så han kjører det! Fy faen, det er bare... What?
driter du ikke, altså. Han døde! Oh, holy shit! Oh, the Great Adventures. Med Jonathan Jørgen. Og ikke glem å subscribe for enda mer Minecraft-videoer. Yay! Kjempegøy!